Nå var du classy. Å, fy faen, det er helt likt, jo. Det er akkurat sånn det ser ut. Er det der den flyplassen har flytt fra? Jeg har flytt herfra også, ja. Men det var med en Cessna, men faen, det er så jævlig trippy å se det. Ja, den funket ikke, da. Hva er Nom Dismo? Oi, der, ja. Her. Sånn! Flapsa, hvor er de har gjort det, så jeg husker ikke det heller. Ok, let's see what's gonna happen here. Å, fy faen. Dette er jævlig trippy, ass. Å, dette er fløy jo her, faen. Å, herregud. Hvor faen er det? Laker er der. Ja, jeg prøvde å finne huset mitt, men hvor faen er huset mitt nå? Jeg er helt lost, jeg, man. Er det huset? Der, ja. Akkurat der. Jeg er styrt nå. Hold på å krasje inn i huset mitt, jeg. Til hvis du er sånn til instruktøren din, da. Der på jeg, der på jeg. Hva faen? Deker du på huset? Der er du! Ja, ja. Fy faen! Tror du må ta en gris? Jeg må ta den først. Hva er det du driver med? Slapp av! Herregud. Håret min er flokete. Nice. Jeg tar av landing gear, eller? Det går ikke, tror jeg. Da vi skal fancy fly. Jeg tror ikke det går, tror jeg. Du vet, se bak meg nå. Der skal jeg være. Ja. Der er huset mitt igjen, ja. Fy faen, så skreffet. Jeg ser ikke veien her, for det er dekkveisene. Åja, jeg er bare... Hos meg er det sommeren. Der er du, ja. Herregud, det er jo rett opp lyftet, ja. Faen, jeg er på flight simulator, jeg vet. Jeg må ha grønn flight simulator. Trimmen min er faen meg på null, den. Jeg skjønner ikke hvor det du har fått på null. Jeg har ikke gjort noen ting, jeg. Kommer sammen på Fetsund. For et høl? Oh, yes. Det er det. Du kom Fetsund. Aldri vært der, men faen for et høl. Det er det. Å, fy faen, Fetsundbrua er der, du. Prøv å flytte under brua. Skal du det? Tror du jeg klarer det, Chris? Hva da? Fly under brua. Verser du, så handler du tilbake på Kjelli. Nei, på til Haga. Biler som kjører på vannet. Åh, det gikk! Herregud, det er det Sørmsand, vet du. Bostedet. Jeg har terpet meg. Hvorfor har jeg ikke terpet meg? Jo, vent da, lo. Det er det stasjonen. Fy faen, det er jo lettest. Det var ungdomsskolen min, følger du nå. Sving til høyre. Følger veien. Nå skal vi se. Nå er vi snart tilbake ved Hellene. Kommer vi alle Bruvollen? Der vi har sånn hesteløp i Aurskog. Her er vi snart for Kompveien, her til høyre der. Her er vi Aurskog. Faen, dette er rart. Se der. Bjørkeløgen. 2,8 nautiske mil. Jeg trodde jeg bare bytte nautiske mil på vannet. Tydeligvis her også. For det står NM. Norges mesterskap. NM. Se, her var den jævla idioten som kjørte 40. Det var akkurat her borte. Du kan bruke spillet for å forklare hvor. Alt jævlig skapet har vært. Ja, og nå ser jeg ikke hvor jeg er lenger. Er det veien? Du har jo en liten skjern. Må finne Setskog. Hvor faen er Setskog? Det er noe hus på høyre siden vår. Jeg tror det er veien, er det ikke? Det er veien. Ja, men hva den er den? Ja, det er Setskog, ja. Det er borte. Håper jeg tar gul, virkelig. Først og slett ikke hvor jeg er. Det er Setskog. Ja, fy faen, det er riktig. Herre Jesus. Må vi snart til venstre, Chris? Da må vi se på blinklisten, da. Jeg liker hvordan du satt på 98% fuel. Nei, 92. Jeg satt på 92, og jeg har gått ned til 80. Du har faen ikke gått ned noe. Nice. Veien er utenfor meg på en siden. Er den? Ja, jeg flyr med veien da. Ok, jeg kommer etter veien. We have a visual. Aye, aye, captain. Hva faen skotter du kom opp? Hæ? Ja, jeg har ikke sant det, vet du. Ok. Descending. Der er brua. Hva er det? Hva føler meg her? Venstre er det der. Der, ja. Jeg vet ikke hva jeg kan se navn som justerer. Men jeg er i skotteren også, i sentrum.
Så er det høyre her oppe. Her! Der! Den i venstre der! For jeg tror vi har jo fløvehuset der. Det gjorde vi sikkert. Ja. Det så ikke jeg. Nei. Det går jo så himla fort. Jeg flyr ikke særlig fort, altså. Håper å stå ut. Oi, fy faen, det var Chris! Du stikker til Charlottenberg. Å, fy faen, det var Chris. Jeg visste ikke hvor du var. Ja. Du stikker til Charlottenberg. Ja. Tror du det er fordi jeg klarer en barrel roll? Jeg vet ikke. Jeg skal skaffe litt altitude først. Det er nok en god idé. Bare i tilfelle jeg får en liten stål, at jeg har litt rande tid. Jeg gir aldri så litt av stål, det. Da prøver vi. Herregud. Ja. Å, det er fordi det er... Det er fordi det er ikke samme hurdle, altså. Skift, faen. Den bare sånn, nei, vi skal ned i bakken. Na faen, we do nechi. Å faen, vi flyr på Montebello, Chris. Montebello camping! Det er faen meg Montebello! Ser du det? Ja, det her er Montebello, akkurat her. Det her stemmer ikke, det er ikke campingvogn her. Det er faen meg ikke bygget for her. Ja, ja, det er Montebello da. Er det the famous Montebello camping? Jo. Nå er vi i Sverige. Eller ikke ennå da, snart. Der ja, åh, det er det senteret der. Har du tatt med begge? Ja! Mhm. Jeg hadde bare skjønt at det her er et senter i hvert fall. Fy faen. Det er første matesenter. Hva er det? Herregud. Det er andre senter. Det er hovedsenteret. Ja. Og da er det Burger King egentlig der. Ja. Herregud. Der er jeg parkert. Nydelig. Det ser ikke ut som et senter i gang. Ja, ja. Ser du en forlatt bygning? Faen, jeg har sånn berg da. Stasjonen er her oppe. Der ja. Der er den. Se. Der. Der er den. Det er faen ikke, det er stasjonen. Der. Hæ? Nei. Jo, det er sånn. Skal vi lande da, Chris? Nå må vi huske da, fra sør til nord. Nei, jeg bare går rett ned, jeg. Det er jo bare gresset, uansett. Vi går bare rett ned? Ja. Men da får du mister speed, jeg. Jeg tok max flaps, jeg, så jeg bare... Jeg gjorde det samme. Ja, det er jævlig rart. Og min begynner faktisk å komme igjen nå. Nei, jeg er nesten skrudd av motorene. Ja, jeg er skrudd av motorene, ja. Se. Jeg ser. Jeg får ikke nes. Hva er det? Å, herregud. Hjelp! Sladding, sladding! Faen, det går, ja. Faen, jeg landet, Chris. Men ekstrem sladd. Å, fy faen. Ja, nå. Jeg fikk ikke ned farten, jeg. Chris, hvor er du? Han flyr. Der er du. Ja, det var gøy. Herregud. Jeg er legit støkk. Jeg får ikke gjort noe. Jeg blir litt vekk, og så kommer jeg tilbake. Chris, jeg er legit støkk i gresset. Gøy. Hva? Nei, så god, Chris. Kyste vi av problem. Fy faen. Men da var det et hus, ja. Halla. Vi går gjennom huset. Hva er dette for noe bøgg?